Studio direkte med Jesus Høst på, og vi her nå midt i påskeuken i den stille uke. Det tirsdag, og det klart for Studio direkte. Nå det sånn at jeg her alene uten Marianette, men det skal gå bra, men fordi jeg har med en gjest i dag som spennende, som du kan få nytte av og lære litt av når det gjelder det å ta vare på de unge som trenger både å høre om Jesus, men også utrustning til å være de som nettopp forkynner Jesus til andre. Vi skal snakke om både det å være ung, ung misjonær, det å være i vårt samfunn i dag som er litt annerledes enn det kanskje mange av dere som ser på har opplevd det i deres ungdom. Og det kan være en utfordring som i dag noen tar virkelig tak i og har gjort det i snart 100 år, nemlig NKSS. Vi får besøk av den nye generalsekretæren. Han var ansatt i år, og det Karl Johan Kjøde. Han skal dere få møte, snakke med og også høre litt om påskens budskap for unge og for dere. På callsenteret så det oppe. Etter oss så Svein Lindseth klar med bønnetimen, og under programmet så bønnetelefonen oppe, så send inn bønnetema eller ring inn bønneemner som du vil at skal bli bedt for etterpå. Nå skal både Jesusnett være her disse to timene, men Jesusnett også på nett, og det skal vi snakke om etterpå, fordi nå det helt nye påskesider, og det håper jeg du kommer til å få glede av. Her skal vi, kan du få både lese, høre og se påskeevangeliet, både om du ung og gammel, voksen og på to andre språk. Du må gå inn og sjekke på Jesusnett sine sider, som helt nye for denne påsken. Påsken virkelig akkurat begynt, og nå kommer dagene hvor vi får høre hva Jesus virkelig har gjort for oss. Det største som har skjedd i historien, den største høytiden i året, den vi midt i nå, og det håper jeg blir en høytid også for deg, som kommer til å bety noe, og hvor du får se Jesus på en ny måte kanskje, eller for første gang. Og da det liv. Det snakk om liv som varer i all evighet. Men i dag så har vi fått besøk, storfint besøk vil jeg si, fordi Karl Johan her. Velkommen, Karl Johan Kjøde. Tusen takk. Og da har jeg sagt navnet ditt, men det ikke alle som kjenner ansiktet ditt. Nei. Du må nesten si hva du jobber med, selv om jeg avslørte det for de som så begynnelsen av programmet, men du får gjenta det. Ja, du avslørte at jeg jobber i NKSS, og vi i NKSS, som står for Norges Kristelige Student- og Skoleungdomslag, kaller i hvert fall laget rett ut. Laget. Ja, en bestemt form entall. Det finnes bare ett lag. så der jobber og har jobbet der siden 1. januar i år. Det vil si jeg har jobbet der tidligere også, for 11 år siden. Men nå jeg tilbake igjen som generalsekretær. Det veldig artig. Hva en generalsekretær for noe? Nei, det lurer jeg på. Altså, jeg jobber jo med å finne ut av det nå. Ja. Nå vi jo kommet inn i mars. Så jeg har bare hatt sånn drøye 2,5 måneder på å finne ut hva det handler om. Men det en fin titel, altså å være generalsekretær, så jeg ikke helt sånn her. Jeg kjenner at jeg kaller meg selv ofte daglig leder, altså. Jeg gjør det. For det jo det handler om i veldig stor grad. Det handler om å drive med daglig ledelsen av organisasjonen som står bak bevegelsen, laget. Du lagets leder. Men, ja. Vi skal komme litt tilbake til laget og ungdommen som vi skal snakke om, men du snakker litt rart. Ja. Nå blir sikkert mange i Norge sinnet på meg. Ja, det håper jeg det blir. Ja. Indignert. Vi må høre hvor den dialekten fra. Ja, jeg ble ufrivillig faktisk meldt inn i hva heter det, norsk språk ungdom.
for noen år tilbake. Det var en veldig ihuga nynorsk forkjemper som gjorde akkurat det. For jeg har litt, jeg har faktisk dialektsrøttene mine fra bygda hvor Ivar Aasen fra, Ørsta. Ja vel. Ja. Og det vil du si at på Sunnmøre i Møre Romsdal, det der min dialekt kommer ifra. Og mer eller mindre hele familien min. Men selv har jeg aldri bodd der. Nei. Nei. Du, hvor har du vokst opp da? Ja, det er jo et spørsmål da. Jeg hadde 10 fine år, som kanskje er mer idyllisk i hodet mitt enn det faktisk var. Fra 4 til 14 cirka, på bildet utenfor Bergen. Så er jeg hei på Brann. Og jeg kjenner at jeg er Bergens patriot på en del nivå. Men jeg har tilbrakt mye tid på Sørlandet også. Både i Mandal, Kristiansand, Grimstad, som jeg nå bor. Og ikke minst på Østlandet, hvor jeg skal flytte til nå i løpet av våren. Sunnmørspratende brandtilhenger med sørlandsk lyslugg, ja, som bor på Østlandet. Ja. Du er Norge, du altså. Ja, og jeg har et år der jeg tjenestegjorde i Nord-Norge også, så da begynner vi å nærme oss alle landsdelene. Ja, vi må ha med Nord-Norge. Det er jo det viktigste landsdelen i landet vårt. Hva annet er det, hva er det viktigste å si for deg? Hva er det du presenterer deg som når du møter nye? Spennende spørsmål. Jeg pleier ofte å stille spørsmål til folk når jeg møter deg. Hvem er du? Og det gir en veldig sånn åpenhet til å kunne svare akkurat det du vil. Jeg tror kanskje at det som definerer meg kanskje i folks øyne først og fremst, og det jeg ofte sier først om meg, er at jeg er familiefar. Altså, ekte mann til Katrine. Vi har vært gift 10 år til sommeren. Og sammen så har vi... Ja, takk. Sammen så har vi skal markere det med å flytte. Ja. Sammen så har vi da sønnen Samuel. Og så har vi en sønn i vente i magen. Det vil si vi har allerede en sønn, men... Han er i magen og skal ut i sånn tidlig august en gang. Han må kose seg litt først. Ja, han må kose seg litt der. Sammen med mor. Ja. Men det er jo mye mer enn det. Altså, en kan jo selvfølgelig fortelle om hvor jeg jobber, og det har vi jo nå sagt. Så ble jeg sikkert interessert i å spille fotball, og ser en del på fotball. Og så er det ingen tvil om at til syvende og siste så havner faktisk samme, de fleste samtalene jeg begynner på, fordi jeg presenterer meg som... Også en som jobber i en kristen studentbevegelse, leder også samtalen inn på det viktigste i min identitet, som er at jeg er Guds barn. Guds barn, ja. Ja. Vi i Jesusnett er jo... Vi har vært litt opptatt av Bibelen i fjor, og nå er vi litt opptatt av bønn. Ikke bare litt. Vi ønsker at alle skal på en måte oppleve rikdommen i det å se hva bønn er, og vi pleier å spørre gjestene våre, Karl-Jan, hva slags forhold de har til bønn, og du må jo få det du også. Hva er bønn for deg? Jeg har et veldig godt forhold til bønn. Jeg har kjent mye på at bønn har vært takk. Og jeg har mye vært takknemlig for, rett og slett. Så bønn har vært veldig mye takk for meg. Og så har jeg merket i en kanskje fase, kanskje særlig siste halve året, så er det en fast bønn som har betydd veldig mye for meg. Og det er Herrens bønn, den som Jesus lærer sin disiplin av det. Du kan si at bønn har derfor, kanskje særlig det siste, vært takk Gud for alt det gode som jeg har fått lov til å erfare, ta del i, og som jeg ser rundt meg. Og så har det vært Herrens bønn, denne bønnen om at Guds rike må komme både i himmelen og på jorda. Og særlig det med at Guds rik skal komme her på jorda, det er noe som jeg ber mye for. I tillegg det er at jeg ber meg at folk skal få møte Gud. At han skal bli virkelig i deres liv. At han skal løse ting som er et problem, og så videre. Bønn er ikke sånn... Jeg ber uregelmessig også. Jeg ber med sønnen min, for eksempel. Synger velsignelsen for ham hver kveld. Det synes jeg har vært en veldig fin greie. Ja. Det blir litt annerledes enn... Ja, det er det, men altså, det er bønn. Ja. Og det er noe nydelig, altså, særlig å be med barn. Bringe fram noe av det mest sånn her, grunnleggende flotte med bønn. Altså. At det handler bare om at jeg får lov til å stå i et forhold til Gud. Ber du annerledes nå enn det du gjorde for da du var 15? Ungdom? Eller 18? Ja, det vil jeg si. Altså...
den delen av meg som person, som har tilegnet seg nye erfaringer, snakker jo med utgangspunkt i at jeg nå har alle disse erfaringene. Og så er det noen ting ved Gud, altså Guds karakter og person, som jeg skjønte om noen få ting, og jeg tror fortsatt bare noen få ting i forhold til alt Gud er, som jeg forstår i dag. Men de tingene står litt fast, og det er å be vår far også, Herrens bønn. Det er jo sånn bønn som har stått fast der, hele livet. Ja, så både ja og nei. Gud står jo fast som den samme, men min erfaring har virkelig vært i en bevegelse. Lært nytt og nytt. Nå er det noen her som har fått med seg at du er generalsekretær. Ja. Jobber i laget. NKSS. Har en sønn som er Samuel, liker Herrens bønn. Men det er et spørsmål som vi sitter igjen med, før vi kan gå videre, det er, hva er NKSS? Hva er laget for noe? Hva er det du er leder for? Vi må nesten si litt om det før vi hører på en sang. Ja. La meg bare si at laget er den modige jenta, eller den modige gutten, på ungdomsskolen, på videregående, på høyskole og på universitet, som tar med seg den gløden som de har fått i hjertet, den troa som de bærer, det forhold de har til Gud. Ta med seg kristentroa inn der de er. Altså, de har det ikke bare når de er i kirka. De lager ikke sånne avdelinger, kan du si, seksjoner av livet sitt, men de tar Gud med inn i alle sider ved livet sitt. Så også på skolen og på studiestedet. Og det er egentlig laget. Det er disse her tøffe ungdommene som står for det de tror på, midt i en skolestudiehverdag som ikke nødvendigvis behandler deg så godt for det. Andre plasser vil jeg oppleve aksept for det. Men der møtes de, der ber de, der tilber de Gud, der strekker de ut av hånden til skolen sin, der deler Guds ord. Og det er lagsbevegelsen. Og det har skjedd lenge, helt siden Daniel i Babylon. Der møttes de også for å be til Gud, og der måtte de også trosse av og til styresmaktene. Og heldigvis så må vi ikke gjøre det så ofte nå i Norge, men det kommer kanskje et tidspunkt der de samme ungdommene og studentene vil gå i front, tror jeg, av kirka, ved å være frimodige vittne om det de har sett og det de har hørt. Det er laget. Så laget er de tøffe ungdommene, ja? Ja. For, ventet kanskje at du skulle snakke om en organisasjon, men du snakker om disse ungdommene som er... Det er litt sånn, organisasjon, vi er støttefunksjonen. Ja. Altså, vår jobb det er å heie på deg, det er å gi deg de beste redskapene for å kunne være frimodig vittne. Og det prøver vi å gjøre en så god jobb som mulig på. Men vi er ikke lag i det hele tatt. Det er deg som er bevegelsen. Det er deg som er der ute, altså. Ja. Om du har skjønt, så kommer vi til å snakke om ungdom i dag, og tøffe ungdommer, og de trenger vår støtte. Vi skal høre på en sang som handler om at Guds løfter er mange, og Guds løfter kan vi stole på, også vi som er voksne og skal være støttefunksjoner, men ikke minst de unge som står i front, som vi skal snakke om i dag. Ja, nå er det sånn at vi er i den stille uke. Vi er midt i, eller i starten av årets største høytid. Og det er ikke helt unaturlig å fokusere på ungdommen da, som står, som du, Karl Johan, har sagt, står i front og tar med seg troen. Der de er, der de bruker kanskje mesteparten av tiden sin, nemlig på skoler og studiesteder. Og der vil vi støtte dem. Men når vi snakker om NKSS, Norges Kristelige Student- og Skoleungdomslag. La oss kalle det laget. Jeg tror vi sier laget, for ja, alle kjenner, alle bruker laget fordi det er alt for langt å si det. Ja, det er håpløst. Laget er en gammel organisasjon. Hvor gammel er denne organisasjonen? Der poppet opp masse organisasjoner på slutten av 1800-tallet i Norge. Deriblant studentforbundet, altså Kristelig Studentforbundet, i 1899. Og så skjedde det utvikling, både i kirka og i de teologiske miljøene,
i den tidlige 1900-tallsfasen som gjorde at folka som var i studentforbundet opplevde at de stod ved et veiskille. Fordi noen hadde en veldig sterk forankring i Bibelens autoritet, altså Guds ord, som kilde til kunnskap om Gud. Mens en del av de andre mer liberale teologiske retningene hadde et mye lavere syn på skriften. Og da var det noen høvdinger i Hallesby og Wisløf blant annet, som i 1924 stiftet da en ny bevegelse, en ny organisasjon, som sa at vi ønsker at Bibelen skal være det som er vår øverste rettleder. Det som forteller oss noe om hvem Gud er, hva Guds karakter er, hva han vil med oss mennesker, og hvordan det har noe å si for hver enkelt sitt liv. Og fra 1924, da det ble etablert både studentlag og skolelag, faktisk, som er ganske unikt for den norske bevegelsen. Altså, lagsbevegelsen finnes i over 160 land i verden. Men i Norge har vi alltid hatt en sterk både skole- og studentbevegelse. Fra den tiden utover, så har det på en måte gått i bølger, altså hvor stort engasjement har vært. Men jeg vil tippe at mange av seerne her i kveld også har et forhold til laget, kanskje fra sin ungdom, kanskje når de er voksne. Ja, det har berørt mange liv. Ja, og når du satser på ungdom, jeg så på, det ligger en sånn jubileumsvideo på YouTube, så når du nevner Hallesby, så nevnte han at han hadde en tanke om at hvis man vinner akademikere for Kristus, så vil det forandre Norge. Har man så store visjoner i dag også? Ja, absolutt. Akademikere har en kjempestor grad av innflytelse. Vi tilskriver disse her titlene, doktor og PhD og det ene og det andre. Vi tilskriver det veldig stor kredibilitet. Og det må vi ta på alvor som kirke. Det at i vårt samfunn så ser folk til ekspertene for forklaringer på ting og tang. Og vi vet jo at der er kristne folk representert innenfor de aller fleste fagfelt som finnes. Og noe av lagets rolle der er å heie fram. Det er at okay, du trenger ikke å legge fra det din kristne virkelighetsforståelse og ditt kristne livssyn. Tvert imot så kan du være frimodig med det. Enten du skal bli sosialantropolog, eller fysiker, eller historiker. Du kan være frimodig med det. Og du kan være med å forme hele fagmiljøet. Og der finnes jo også kristne tenkere som opp igjennom har sagt det at kristendommen og vitenskapen, for eksempel, altså kristendommen er som vitenskapen er som en parasitt på kristendommen. Altså, den forutsetter et verdensbild og virkelighetsforståelse som den kristendommen har. Den trenger den kristne tro. Det gjør det. Altså, bare i en virkelighet som har lov og orden og regelmessighet i seg, så kan du studere og forske på lov, orden og regelmessighet. Hvis alt bare er tilfeldig, eller hvis alt bare egentlig bare er ånd, eller hvis alt bare er fysisk materie, så har vi ikke det grunnlaget som moderne vitenskap trenger for å kunne bedrive nettopp moderne vitenskap. Så jeg tror at det er veldig viktig å være til stede både i skole- og utdanningsinstitusjonene og høyere utdanning. Og så er det jo i den fasen av livet veldig mange tar det avgjørende valget med å følge Jesus. Ja. Når er det? Vet man omtrent hvilken alder man tar et sånt valg? Det er klart, det er sikkert mange meninger om det, og mange erfaringer, men i sosiologien så er det et begrep som kalles Significant Seven. Det er året fra 18 til 25, som er veldig sånn år der det blir fastlagt, og veldig mye av det folk står for resten av livet. Sier du det? Og jeg tror jo også at en kan snakke om at mye tidligere i livet så skjer denne dannelsen. Men det er i hvert fall klart det at og det som er litt begredelig og synd også er at fra USA for eksempel, så viser undersøkelser at 70% av de som kalte seg kristne og som tilhørte kristne evangeliske miljø, de faller fra i denne fasen av livet 18-25, når de begynner på høyskole og universitet. Og hvorfor gjør de det? Jo, fordi de tror at disse tingene her som de tar med seg fra menigheten og troen sin, de tror at det er uforenelig med det de lærer i disse her miljøene som er en annen tilnærming til kunnskap og viten. Og veldig ofte er problemet at de har en tro som ikke tåler. Altså, de har ikke et fundament som er godt nok til å bygge på. Så der må vi begynne allerede fra tidlig ungdom. Altså. Men det handler jo om å utruste folk til å stå i
i på en måte identiteten og troen sin i alle områder av livet. At den ikke bare er søndagskristen, men at kristendom er identitet også. Det hele med. Men da vil dere være på skolen. Ja, rett og slett. På universitetet. Ja. For alle går ikke i kirka, men alle går på skolen. Rett og slett. Så, der må en være både for å bevare, og det ligger ned i formålet helt fra 1924, så skal en samle og bevare, men for at en skal vinne nye. Og det ser vi i Norge i dag. Vi ser at, mennesker blir vunnet for Kristus. De tar imot evangeliet for aller første gang, fordi at det var noen modige ungdommer som vågde å dele de gode nyhetene med deg. Det er rått. Du tenker at det er ungdommene som skal gjøre jobben? Det er jo de som er vittne. Altså, ja, helt klart. Og det er ungdommer og studenter som, starter revolusjoner overalt i verden. Det er de som er endringsvillige. Ja. Det er de som, på en måte ikke har fått seg så mye gjeld og så mange ting de kan tape. Så de er villige til å offre det de har. Mens når en blir eldre, så har en en tendens til å bli litt sirumpa. Og så er ikke en så med på revolusjonen som det en kanskje en gang var. Så jeg har veldig tro på at ungdommer er de som må forandre mye. Men de trenger voksne mennesker som står tett på dem og veileder dem. Og, kanskje kan dele noen av sine erfaringer med dem. Så vi voksne har ikke satt helt ut på sidelinjen, men, er det ikke sånn at, det er sånn kanskje at studenter hører enklest eller lettest på andre studenter og skoleungdom på andre skoleungdom, hvis de deler sin tro? Helt klart. Vi lytter jo ofte mye mer til deg vi kan gjenkjenne oss i. Og en student vil jo naturligvis dra mye mer gjenkjensel på en annen student enn på en, på en halvgammel kar. Spøker han på meg. Ja, sånn. Det ikke tar personlig, altså, men nei, det begynner å bli litt grått i skjegget. Ja. Men, dere har en visjon. Ja. Skal vi få høre den? Ja, det kan vi godt. Det handler jo om dette her. Ja, altså, vi pleier å si sånn, vi gjør Jesus kjent på skolen og studiestedet, så han blir trodd, elsket og etterfulgt. Og det gjør vi fordi at vi tror at alle er umistelige for Gud, er fortapt uten Kristus. Si det siste en gang til. Umistelig for Gud. Ja. Høyt elsket Gud. Helt utrolig verdifull i Guds øyne. Men det er likevel fortapt uten å ta imot Kristus. Ja, vi hører jo at dette handler om både vi voksne og ungdom skal være med og bygge Guds rike. Og i dag så snakker vi om Guds rike på skoler og studiesteder, fordi på mange måter så ser vi på ungdommen som Norges framtid, framtiden for verden, de som skal ta vare på oss pensjonister. Litt spøk til side, så trenger ungdommen rett og slett hjelp, både til å beholde troa når de er på skolene og studiestedene, men også, som vår kjære gjest Karl Johan sier, være misjonærer selv og dele troa si. Og det er jo litt av arbeidsmetoden til laget, har jeg skjønt, etter å ha pratet litt med deg, at laget er til for rett og slett å hjelpe ungdom helt fra 15-årsalderen. Ja, helt klart. Eller yngre, 13-årsalderen. Vi jobber primært med ungdomsskole videregående. Ja. Så det begynner å være stort sett på 13-14. Du verden. Ja, faktisk. Hjelpe dem til å dele troen sin. Ja. Ja, og, de gjør det på ulike måter. Altså, av og til popper de opp lag helt uten at vi som organisasjon har vært involvert i prosessen. Ofte handler det om at det er menigheter som så en skole i sitt lokalmiljø og som sa at det her er en skole vi vil be for. Det her er noe vi vil snakke om i ungdomsgruppa vår. Og så fører på en måte det fokuset nå, til et engasjement på skolen, og så samles de på skolen, kanskje bare til bønnemøte en gang i uka. Kanskje inviterer de en taler til å komme fra tid til annen. Noen plasser ukentlig, andre plasser annen hver uke, noen plasser en måned, en i måneden. Andre plasser taler de selv. Et konsept som har vært veldig populært også, kanskje særlig de siste årene, har vært grill en kristen. Og da stiller de seg til hoks. Altså de, av og til er det studentene og elevene selv som gjør det, men ofte inviterer en folk som har vært med på det før, til rett og slett å stille seg foran en gruppe elever eller studenter og ta imot hva som helst av spørsmålene som de måtte ha. Og det er mange spørsmål.
For det mange spørsmål rundt omkring. Ja, veldig mye altså. Veldig mye. For det som står i skolebøkene, det gir ikke svar på alt. Det rart kristentro. Med det altså. Men det noe med det her med mening, verdi, retning på livet, moral, rett og galt. Altså, det så mange ting som krever andre typer forklaringsmodeller. Altså. Og det undres ungdom over. Og min opplevelse at det en stor åpenhet for å snakke om disse tingene. En mye større åpenhet enn kanskje det var bare hos folk på min egen alder. Og i alle fall folk som enda eldre. Så det en takknemlig egentlig rolle å kunne stå i og lede en bevegelse som befinner sin kultur der faktisk åpenhet for en del spørsmål. Men der det skorter, og det som gjør vanskelig, at der en åpenhet for spørsmål og personlige erfaringer, men det som jeg som kristen tror på, jo noe som sant for alle. Og det det nok en del som synes det krevende. Det at det må finnes noe som sant for alle. Så jeg ikke bare personlig frelst, og du kan finne deg en egen frelse. Men det jeg påstår at du trenger også å bli frelst av Jesus. Og da, ja. Men det starter på en måte et sted for oss og ungdom å på en måte gå et skritt. Og det å tørre for eksempel å bare møte opp på et bønnemøte på skolen kan være et ganske stort skritt for noen ungdommer. Men ja. Godt. Ja, helt klart. Altså, det jo skremmende å stå for noe. Og det skremmende å stå for noe som kanskje i utgangspunktet upopulært. Jeg hørte akkurat om et lag som ble startet en av storbyene i Oslo. Nei, Oslo var det faktisk. En av storbyene i Norge, skal jeg si. Men da er det noen kristne ungdommer som startet opp et lag på en skole der det kanskje primært var muslimske ungdommer. Og egentlig så er det jo ofte en større åpenhet for Guds tro i de områdene der det stor grad av folk med flerkulturell bakgrunn. Men det er klart det er tøft altså. Ja. Og være den der gruppa ungdommer som skal stå frem med Guds tro der. Andre steder, der er det folk som møter motstand fra skolen. Indignerte lærere som ikke tåler at det er kristne skole eller ungdomsarrangement på sin skole. Og som hatt på til å ha gått ned og revet ned plakater. Altså med annonsering av skolelagsmøter. Og så er det vanlige på en måte konformitetspresse, som nesten alle møter. Det her presset til å være lik de andre. Ikke være annerledes. Ikke være annerledes. Ja. Men dette handler jo litt om skepsis, og laget har nå kommet med et nytt konsept som heter Skepsis-uka. Og det må vi snakke litt om. Lurt på om vi skal se bare en video om den Skepsis-uka først, som er en slags presentasjon av den. La oss se på den. Is there any ultimate significance? Did y'all see a permanently shadowed temple around there? There is no evidence for any kind of supernatural being of any kind. Even though you say that, still people believe. Well, a lot of people don't know the facts. A lot of people are simply ignorant of science. You give them an A at least for trying to reconcile faith and reason? I don't think they're reconcilable. I just want to do God's will. And he's allowed me to go up to the mountain. He said, I won't leave you as orphans. You find out that God's your daddy, everything changes. Everything changes. Og det var bare en ting jeg ikke hadde prøvd, Jesus. Jeg prøvde han igjen, og han kom og ga meg tilbake livet mitt. Vi bør reagere hvis noen forsøker å velge seg sin flik av virkeligheten, eller velge bort de fakta som ikke passer med eget verdensbilde. Then I ask myself, why does it... Did y'all see a permanently shadowed temple around there?
Dette så jo rett og slett litt kult ut, Karl Johan. Ja, det kult laget. Det en kar I Trondheim Kristelig Studentlag som ja. Har laget den videoen. Og det handler om Skepsis uka. Mm. Det var en nettside der også, som du sikkert kan gå inn på. Mm. Hva handler Skepsis uka om? Så Skepsis uka et konsept som kom til Norge for 6 år siden, for første gang. Volda, hvis jeg tar helt rett, var første høyskole som kjørte det. Og det skjer nå rundt omkring I Norge på 15-20 ulike plasser, videregående skoler og høyere utdanning, universitet og høyskoler. Og da dedikerer da stort sett studentene, disse studentene, en hel uke til endes, der de setter Gud på dagsorden. Så Jesus blir satt på dagsorden rundt omkring på studiestedet I Norge. Og det blir gjort ved at en da har for eksempel det grilling kristen. Det ikke et helt uvanlig arrangement å kjøre. Der folk kan komme med sin undring, sin skepsis. En har gjerne spørreundersøkelser. En går rundt på campus og stiller spørsmål knyttet til det her med mening, tro, verdi, Gud, menneske, hva vi, hvor skal vi, og så videre. En har gjerne seminar, altså dyktige seminarholdere som snakker om aktuelle spørsmål. Både knyttet til kristen tro, men også knyttet til dagsaktualitet I kulturen vår. Og rundt omkring så ser vi at det her I seg selv bra, men at det leder til noe av det som det viktigste for oss med å drive med det. Og det de gode samtalene. Mm. Der folk sitter sånn som vi sitter nå. Og så begynner de å snakke om disse sidene ved livet som der, men som en del bare har nilukket øynene for. Opp gjennom livet. Og så får de et møte med Jesus. For mange så tar de imot. For en del så blir de med I gruppe. En kjører gruppe som heter Uncovered. Mm. Der en ser på et evangelia. En blar seg gjennom det og blir kjent med personen Jesus. Folk ikke nødvendigvis. Kristne sånn gruppe. Og der blir det ikke nødvendigvis etterpå. Det deres eget valg. Men der får jeg møte med evangeliet, og der får jeg møte med Jesus. Og det synes vi stort å være med på. Og vi har veldig troa på denne måten å jobbe på. Det med å sette Jesus på dagsorden, sånn at vi kan få disse samtalene som leder mennesket nærmere han. Og så blir jo de kristne synlige også. Det er jo ofte sånn at det kan hende man har spørsmål om tro, men man vet ikke hvem man skal stille dem. Ja, det sant det altså. Men I Skepsis uka så blir altså de kristne studentene synlige. Ja, og det jo, hvis vi skal snakke litt sant om sånn som det har vært, både I laget, men I mange kristne miljøer, så har jeg for mitt inntrykk vært at kristne ofte krymper seg litt. Mm. En har vært på defensiven og fryktet litt og kommet opp I denne situasjonen der kanskje jeg må snakke om det jeg tror på. Mm. Og så ser du at den då som blir presset opp I hjørnet begynner å kalle svettet, blir nervøs. Og det her en øvelse også i å være frimodig. I å komme positive da, utsagn. Der en våg å si noe om hva en mener om virkeligheten. I stedet for å bli presset bakpå av at noen andre setter den en annen agenda. Mm. Så helt klart, det en øvelse I å bli frimodig på det vi tror sant, I alle domener av livet, altså. Og kanskje sette seg litt inn I troen seg selv. Ja. For det må man da, hvis man skal ja, det sant det, altså. Stå fram. Jeg har jobbet som lærer på Bibelskolen nå I 6 år. Og der får vi krem om dem. Altså folk som I utgangspunktet skulle kjent Bibelen godt. Og I begynnelsen av året nå, så spurte de, hvor mange av dere har lest hele Bibelen? Og så, hvis jeg husker riktig, så mener jeg at 2 personer rakk hånda I været av kullet på rundt 100. Mm. Og det kremen av kremdelen av kremen, så de kristne ungdommene, og bare 2 av dem hadde lest hele Guds ord, som de hadde bygget livet sitt på. Mm. Og det synes jeg interessant. Derfor har vi også et fag som heter Bibelen på 1 år på Bibelskolen I Grimstad, der alle, de fleste velger å lese gjennom Bibelen I løpet av året. Men det en utrolig lav grad av bibelkunnskap. Også blant ungdom, så vel som voksne, tror jeg, egentlig, I menighetene rundt omkring I landet. Altså. Det kommer selvfølgelig av at en ofte har levd en praktisk ateisme. En lever som om det ikke så viktig. Mm. Og så samles den på søndagene, fordi at
det en god kultur å holde I hevd. Og da blir frimodigheten dertil, kanskje? Ja, naturligvis. Mm. Ja, jeg vet ikke om du kjenner noen som skeptisk til kristentro. Vi har nettopp snakket om skepsisuka. Og det et sånt arrangement som laget rundt omkring I Norge kjører, I hvert fall på studiesteder og noen videregående skoler. Og jeg fikk ikke stilt spørsmålet litt sånn, hva om det noen her nå som kjenner noen menigheter eller noen kristne, voksne kristne som kjenner at det skulle vi hatt på skolen vår, eller universitet eller høyskolen som vi har hos oss. Det har ikke vi hatt. Hvorfor kan ikke vi kjøre det hos oss? Kan de det? Ja, det utrolig lavt terskel for å gjøre noe sånt. Så fremt den da har de ungdommene eller studentene som ønsker det selv. Mm. Det forutsetning fordi vi en ungdomsskole, og, eller vi en skole- og studentbevegelse. Så det de som bevegelsen. For det ikke Men, det samme som at voksne kommer inn på... Nei, det ikke det, vet du. Og vi som ikke går på skole eller på studiested, vi kan virkelig bistå. Mm. Vi kan kanskje hjelpe med praktiske ting, vi kan definitivt be for, vi kan bistå på alle andre områder, vi kan av og til komme som seminarholdere. Mm. Men det jo de som eier det, fordi at det samtalene de mellom at det primært skjer ting og saker. Mm. Men sånn som I Kristiansand, hvor jeg nylig var, på en videregående skole, så var det 5 dager til ende, ulike arrangement, altså et arrangement I hver mitt time med andre ord, og en fylte opp det største auditoriet på skolen. Og der var det særlig Philadelphia I Kristiansand, da som menighet, som har hatt en brann, en glød for at skolen der skal få være et sted der Jesus synlig. Mm. Så det at Philadelphia I Kristiansand har tatt resten opp på alvor, det har tatt til eie, kan du si, denne drømmen om å se Jesus tro der skal etterfylt på skolen sin, eller på skolen I nærområdet. Mm. Det har vært helt utslagsgivende. Og det sånn vi ønsker at det skal være rundt omkring I hele landet, at menigheter og små grupper og fellesskap klarer å tenke på skolene I sitt nærområde som, mm. som det stedet de skal be for, støtte opp under, og at de skal heie på ungdommene. Mm. Og det veldig enkelt. Hvis vi starter skepsuke, så kan det se sånn ut. Første dag så det stand-spør-undersøkelse og annonsering av neste dag, som en grillen kristen, der folk kan komme med spørsmålene sine og skepsisen sin. Og tredje dag kan det helst være et møktepunkt, der en sier noen velvalgte ord, og kanskje også invitere til veien videre. Invitere inn til en gruppe, invitere inn til et fellesskap, der folk kan få komme med undringen sin. Så enkelt kan det være, altså. Ja. Mm. Men de kan ta kontakt med dere, da? Ja, nkss.no. Kontakt oss, skal vi garantert bistå deg. Da har vi nkss.no nettsida. Det nettsida. Å gå inn på, ja. Vi skal si noe om en bok også, fordi nå det som sagt påske. Og denne boken, det De som så han. Har du vært borte den, forresten? Ja, jeg leste igjen. Og Jostein Mørum bor I samme by som meg. Så. Ja, jeg ser det. Denne selger vi, altså, fordi den helt fersk. Helt ny. Og den 40 lesestykker som handler om påsken. Og en fortellerstil som gjør at den lett å lese. Tar for seg 40 ulike personer som berørt av påskens budskap. Og en sånn bok som også, typisk også kan gis bort til de som ikke har syntes det har vært noe greit eller lett å lese I Bibelen eller ikke kjent med kristen litteratur. Du kan kjøpe den boken her på Jesusnett. Ring til Thomas på 47 26 83 38 eller gå inn på jesusnett.com. Så får du kjøpt denne her på tilbud faktisk for 248. Kroner, 248 kroner. Koster 300, 298 fra ellers. Anbefales. Den ikke bare en bok som kan leses I påsken, men gjennom hele året. Vi minner også om Jesusnett sine påskesider, for der det enda mer lesestoff. Bibeltimer på lydfil og påskeprogrammer for både barn og voksne. Aktiviteter, du får påskemat der går du inn på påskejesusnett.com så får du både for barn, ungdom og voksne sjekk den ut og så får du en enda fyldigere påske enn det du kanskje hadde tenkt da har vi
lite grann tid för reklamen. Efter reklamen så må vi nästan snacka om påske, för det är inte helt uaktuellt för ungdom heller. Det är väl därför lagar till. Ja. På grund av det som skedde I påsken. Mm, helt klart. Men vi må bli mint om visionen till laget. Ja. Så vi vill göra Jesus känd på skola och studiested. Så han blir trodd, älskad och efterfylld. Det är visionen till laget. Och det gör vi för att alla människor är älskade och umistelig för Gud, men förtappt utan Kristus. Så då må jag få höra dessa goda nyheterna. Ja. Och att ungdom ska tro. Ja. Kort sagt. Och ungdom ska älska Jesus. Och följa efter. Och följa efter. Ja. Ja. Nej, men då har du hela både påskebudskapet och pinsebudskapet. Mm. Vi har en nettside. Du nämnde nettsida. Kanske vi ska se den. Ja. För det är väldigt grejt att se nettsida till NKCS för vi går till reklamen. Ska du också se på den nettsida där som gör att du som vuxen också kan se om du kan hjälpa till, se om det finns något lag I ditt område. Och också om du är ungdom kan du se om du har någon lag I ditt område eller ett kontor I närheten som gör att du kan kontakta dem. Är det tillbaka igen? Så flott. Vi är här I studio och vi snackar om ungdom först och främst. För de ungdom både tränger att höra om Jesus och de tränger hjälp till att vara vittnen för han. Och det är nettopp det laget drejer sig om. Och det laget vi har besökt här. Du är laget Karl Johan. Tack. Generalsekretär. Mm. Ny sådan, men laget är gammel. Ja. Bevegelse for studenter og av studenter. Ja. Og skoleungdom. Og skoleungdom. Og ungdomsskoleungdom. Og ungdomsskoleungdom. Vi har snakket mye om dette å dele troen, være et vittne. Det kom jo på en måte fra, eller startet jo fra oppstandelsen av der kvinnene stod ved graven og fikk se den levende Jesus og ble sendt av gårde til disiplene. Og det er I påsken vi midt inne I nå, og jeg tenkte jeg hadde litt lyst til å stille litt spørsmål eller prate litt om hva påsken handler om. Mm. Kanskje også litt ut fra hvordan ungdom ser på det, men jeg vet ikke om det også kommer opp I sånne spørsmålstillinger I skepsisuka hos ungdom. Hvorfor Jesus måtte dø? Hvorfor måtte Jesus egentlig dø? Det rart. Jeg har tenkt en del på det her. Det slo meg ganske nylig, fordi at hvis du sammenligner julehøytida og påskehøytida, som de to store høytidene vi har I den kristne kalenderen, så har julehøytida på en måte mer eller mindre blitt omfavnet I folket vårt, I kulturen vår, mens påskehøytida blitt litt sånn privatisert. En reis til fjells på hytta. Flykter litt fra den, altså. Og det nesten at hvis du begynner å snakke om påskebudskap nå, så skjønner ikke folk hvorfor du skal drive og pakke på deg noe liksom, kristen greie I forbindelse med påska. Men vet gjerne ikke engang hva det handler om. Og det klart, det jo anstøtelig. At selve symbolet på høytida vi midt inne et henrettelsesredskap, et kors. Mm. Og at selve hovedpersonen som vi mer eller mindre markerer, minnes, feirer og fast over, en person som dør på det korset. Jesus. Ganske forferdelig måte å dø på. Ja, det man kunne si. Brutalt. Mm. Og hvorfor måtte Jesus dø? Ja. Altså, var det nødvendig å gjøre det? Det handler jo om Guds rettferdighet. Det handler om Guds karakter. Jeg tror ofte så snakker vi om alle symptomer på tingenes tilstand uten å gå til selve kilden av dem. Og I en kristen virkelighetsforståelse så det noe med at Gud er verden og virkelighetens opphav. Og I vår verden
så ser vi tegn av Gud overalt. Og vi ser for eksempel også tegn av Guds rettferdighet ved at vi har et rettsvesen. Så vi tenker rett og galt, vi tenker moralsk, umoralsk. Altså vi har noe sånn kompass som veileder oss, uten at noen kan si at jeg har funnet liksom naturloven som handler om god og dårlig moral. Fordi at den finnes ikke, den ikke observerbar der ute, men den forankret i Guds vesen. Altså med utgangspunkt i hva Gud så kan vi kjenne sannheten. Og Gud kjærlig, han allmektig, han uskapt, han evig, han tre personer, han en substans. Og det med Guds rettferdighet kommer på en særlig måte til synlig i påska. I sammenheng med også Guds kjærlighet. Altså for på den ene siden så skaper han mennesket i sitt bilde, står det, i skapelsesberetningen. Lik seg selv, det betyr at vi har trekk av Gud. Den evige, allmektige. Vi ligner på Gud. Vi ligner på Gud. Eller Gud ligner på oss. Nei, vi ligner på Gud. Ja, vi ligner på Gud. Og det kan jo på en måte sies at det på mange forskjellige måter. Men en av dem jo definitivt fellesskap. Mm. Vi lever, og kanskje kan jeg si det så, altså koker det ned til at faktisk er meningen med livet som Gud har skapt oss til, det å ha fellesskap med han og med hverandre. Og det kan vi ha fordi at Gud fra evighet av har et fellesskap med seg selv, både Faderen, Sønnen og den Hellige Ånden. Så når fellesskapet blir brutt, ja, så har vi et kjempeproblem, fordi at meningen med livet er der ikke lenger. Og hvordan gjenopprettes disse tingene her? Fordi at det som mennesker har forbrutt seg mot, det er Gud. Og det betyr at i forhold til at Gud også ikke bare da kjærlig, at han ønsker å være med oss, og vi umistelige for ham, men i og med at han også da rettferdig, og han kan ikke gjøre noe med det, altså det det Gud Altså det hans vesen, hans essens, rettferdig. Så betyr det at den urettferdighet som vi da har opprettet ved å gjøre opprør, den må gjenopprettes på et eller annet vis. Men her snakker vi om synd da. Ja, her snakker vi om synd. Snakkes det om synd lenger? Det snakkes, jeg føler at vi snakker mindre og mindre om synd i vår tid. Ja, jeg er veldig forsiktig om det. Ja, og ungdom vet, har vel kanskje aldri brukt det ordet. Nei, altså synd er nok fremmed for mange. Når vi begynner å snakke om skyld, og kanskje særlig skam, så er det begrep som jeg tror langt flere har et forhold til. Alle kan skjønne at kjører du på rødt lys, så er du skyldig i lovbrud på veitrafikkloven. Ja. Og alle kan skjønne at baktaler du venninna di, så er du skyldig i å ha vært en baktaler. Og du har ikke gjort det med. Ja. Og da forstår du også at det på et eller annet vis gjenopprettes. Det er rettferdig at når du er skyldig noe, så må du bøte for det. Du må påta deg en slags straff. Og det rare med det, og la oss si at jeg er skyldig et eller annet overfor kona mi, og neglisjerer henne, eller enda verre, jeg er skyldig å utføre en eller annen ugjerning. Og la oss si at jeg har blitt sint på henne, så har jeg skjelt henne ut. Da er jeg skyldig i å ha handlet irrasjonelt overfor kona mi, og såret henne, kanskje slengt karakteristikker i ansiktet henne. Jeg kunne gitt noen eksempel her på ting som jeg var dum nok til å si opp igjennom, og håper jeg får nåde til å ikke si igjen. Men sannheten er at da er jeg skyldig å ha gjort det. Men bare hun kan tilgi det. Jeg kan jo prøve hardt hver dag for resten av hele mitt liv å være bare god. Og prøve å si bare fine ting. Men jeg vil fortsatt ha gjort den, altså begått det tillitsbruddet, som gjorde at jeg ble skyldig overfor henne i det, og som gjør at til syvende sist er det bare opp til henne å kunne tilgodegi med det på et eller annet vis. Så det er noe veldig sånn intuitivt med det, og vi skjønner det alle. Vi aksepterer jo rettssystemet, vi aksepterer at det må være sånn, men vi sliter ofte med å anvende det i eget liv, og jeg tror veldig mange sliter med å forstå hva jeg er skyldig i. Jeg synes egentlig skapelsesberetningen beskriver det godt nok som det. Og der skildres djevelen i form av en slange som sier det, har Gud virkelig sagt? Ja, er ikke der litt av problemet ligger? Fordi hvis vi skal bestemme hva som er rett og galt, så må vi jo vi må jo hente det fra et sted. Og hvor skal vi hente det fra? Det er jo ikke alle som tror på Gud. Det kan du si. Og like fullt mener jeg at Gud er rett. Og vi frie moralske vesen som vi er, vi som er blitt skapt med vilje til å kunne handle både moralsk og umoralsk,
vi har den iboende muligheten i oss til å kunne handle i opprør mot Gud og handle galt. Så vi sier at Gud er alltid rett. Gud er sannhet. Gud er godhet. Det disse tingene som hans natur. Og som alltid når vi ser det i vår virkelighet, så finnes det fordi at Gud finnes. Og så finnes også den her muligheten til opprør fordi at for at kapasiteten til ekte kjærlighet skulle kunne finnes, så må også muligheten til å kunne gjøre opprør finnes. Og der er vi da. Frie moralske vesen som dessverre står i opprør mot Gud. Og som likevel får en hånd strakt ut til oss fra Gud. Og det er jo det påske handler om. Det at Gud ikke bare er en distansert skaper, men han er en nær personlig frelser som ønsker å ha med oss å gjøre. Ja, så kommer han ned og dør. Ja. Og hva skjer da? Ja, det for det første så kan jeg si at det som skjer er et mysterium. Ja. Men en har jo tenkt på det mysteriet opp igjennom. I både kirka, så, og det står om det i Bibelen. Og det som skjer er vel egentlig at Gud tar på seg den straffa for opprøret som jeg skulle hatt. Det står jo, jeg kan lese fra skrifta selv, så ja, sier ofte den det best. Og mange hundre år før Jesus levde, så sa Jesaja disse ordene her. Straffen lå på ham. Vi fikk fred. Ved hans sår ble vi helbredet. Og det oppsummerer det egentlig, og da snakker vi ikke bare om det fysiske såret til Jesus på korset. Det er jo fort gjort å forstå at her er en mann som har levd et godt liv, han er uskyldig. Han er virkelig et justismord, altså. Mm. Og det er ikke vanskelig å forstå at den martyrdommen der er et stort offer. Men her snakker vi ikke bare om en hvilken som helst martyr heller. For det har vært mange slike historier. Men her snakker vi om en som tar på seg hele menneskeheten, alle mennesker som har eksistert i alle tider, tar på seg deres opprør mot Gud. Og sier det at, vet du hva, i stedet for at du skal måtte sone det her selv, som betyr at du ikke kan komme nær den hellige Gud før du har blitt rettferdiggjort, så skal jeg sone det for deg. Og det beror jo egentlig på at vi kunne ikke sonet den straffa selv uten å måtte sone den i en evighet. Mm. For å sone en straff som er begått overfor et vesen som Gud er, allmektig, evig skaper, så er det eneste rettferdige i det at vi også måtte sone tilsvarende. Vi måtte sone til evig tid. Mm. Og derfor gjenoppreiser Gud det her ved å sende den ene som kan ta egentlig den plassen. Og det er Jesus som både er Gud og som er menneske. Han har to naturer i en person. Mm. Det er den personen som skal gjøre den gamle Adam til skamme og bli den nye Adam. Og fordi han er knyttet sammen til oss som menneske, så kan han også representere oss på korset. Dette mysteriet slutter ikke ved korset, og det er jo det som er det fantastiske ved påsken. Jeg hørte en gang det ble sagt at bare et menneske kan ta på seg et menneskets synd, men bare Gud kan gjøre det og komme fra det med liv i behold. På mange måter så var det, eller på alle måter så var det det som skjedde lang fredag. Og på påskedag så var det nettopp det rare som disiplene opplevde når Jesus først møtte Maria. Og Maria og plutselig sto der midt mellom disiplene som ikke skjønte noen ting. Jesu oppstandelse, hva betyr den for oss som sitter her i dag? Nei, den er temmelig avgjørende. Så Paulus går så langt som å si at hadde det ikke vært for den, så er det bare oppspinn og tull alt det her vi holder på å drive og forkynne. Mm. Så oppstandelsen er bare utrolig avgjørende, for det betyr at Jesus soner ikke lenger. Altså, han sitter på en måte ikke i denne fengselsplassen lenger, men nå er det ferdig. Det er gjort. Så seieren er vunnet, mer eller mindre. Og en ting er at når han viser seg for disse ulike folka til ulike tider, på ulike tider av døgnet, ulike geografiske plasser, i fysisk levende livet, men med en annen kropp, altså en herliggjort kropp på et eller annet vis. Han spiste fisk. Han spiste likevel fisk, han var fysisk kar.
Og 500 på et tidspunkt viste han seg for. Paulus sier det bare til å gå til disse her. De fleste lever en dag I dag. Du kan gå og høre med deg. Jesus møtte deg. Så det jo så utrolig mange sånne der vittnesbyrd om at noen har møtt den oppstandne Jesus. Så en ting det, denne tida da han viste seg, men så tok han jo med seg disiplene opp til fjells og sa at jeg skal gi dere den hellige ånd. Og da begynner det jo virkelig å skje saker og ting. Altså, i begynnelsen av posten gjerninger, når 3000 blir lagt til menigheten på en dag, og den hellige ånd begynner å virke I hver enkelt troende, som betyr at ikke lenger Gud til stede på den måten som han var det før, men nå har han lovet å være til stede I hver av den som tror, altså. Så det at han står opp igjen, det betyr at nå begynner en ny tid. Nå begynner det virkelig en ny tid med seier. En ny tid der kirka skal vokse frem og ta Jesus I sted på jorda. Så vi representerer Jesus, vi som har den hellige ånd I oss, overalt hvor vi Og derfor driver vi jo skole- og studentlagsbevegelse også, fordi at de representerer Jesus der. Jesus på skolen. Jesus på skolen. Og studiestedet. Vi ja. Vi Jesu kropp, det det handler om da? Ja, og det jo bildet. Språk, sant? For vi jo ikke den fysiske legemlige kroppen hans, men vi representerer Jesus her. Altså, vi jo kroppslig til stede I den verden som Jesus vandret rundt I på, kroppslig til stede for et par tusen år siden, og nå vi kalt til å bety en forskjell. Altså, misjonsbefalingen så tydelig som kan bli. Altså, vi skal gå ut og bety en forskjell I menneskens liv. Vi skal døpe deg Faderens, Sønns og den Hellige Ånds navn. De skal få lov å ta imot tro fordi at vi deler de gode nyhetene med deg som vi har fått. Og det ikke alltid uten omkostning. Altså tvert imot, jeg tror hele kirkas historie vittner om at det har kostet å følge Jesus på mange måter. Men ser du det I det perspektivet som Jesus gir på livet, nemlig det at uten Jesus så du død I praksis. Men med Jesus så har du vunnet livet. Ikke bare her nå, ikke bare sånn som vi sitter kroppslig sett, men også når det en dag skal gå døden I møte. Som jeg ikke vet hva dag det skal være, så vil jeg på mange måter få lov til å gå liv I møte. Det det som oppstandelsens budskap? Der har du oppstandelsen. Jesus går ned I døden og bryter dødens kraft. Hva døden for oss I dag? Hvordan skal vi se på døden I dag etter påskens oppstandelse? Død, vet du. Det er jo selvfølgelig den fysiske legemlige døden som alle mennesker går I møte. Men sånn som Bibelen beskriver verden, så består ikke jeg og du bare av cellene som utgjør kroppen vår. Men vi har også det som ikke kan oppdages I den fysiske virkeligheten. Vi har sjela vår. Sjel med vilje, intellekt og følelser. Og denne sjela her er skapt for å leve videre. Den skapt for å leve evig, det språk som Bibelen bruker om det. Og det å ha livet, det betyr at du får lov som menneske, som helt menneske, til å også leve videre, selv om du legemlig dør. Og Bibelen bruker et sånt språk på det, at vi skal stå opp igjen fra de døde. Om det skal skje med på en måte, hvordan kroppen min vil se ut, hvordan det vil være, om vi vil være åndelige mennesker, eller hva vi vil være, det vet jeg ikke helt, men det liv og død. Livet å ha Kristus, og døden å ikke ha Kristus. Så død, så du fortapt. Levende, så du frelst. Og romerne 10:9 sier ganske enkelt hva som må til for at du skal kunne oppnå en sånn tilstand av frelse. Og det å bekjenne med din munn at Kristus Herre, og tror det I ditt hjerte. Ok, og det kan høres ut som en triviell liten sak, men I praksis betyr det at fundament for livet ditt endres, og kompasset du styrer etter blir noe helt annet. Det mange som har stilt spørsmålstegn ved om det sant at Jesus sto opp. Det viktig at det sant? Ja, det viktig fordi at det har de implikasjonene som jeg snakket om nå nettopp. Du kan også se på en del av disse tingene som historikere, altså enten de kristne eller ikke kristne, slår fast at har skjedd. Altså, alle fleste slår fast at Jesus døde på et kors.
En kan tro utifra et kildemateriale at han også ble gravlagt i en grav, sannsynligvis Josef og Arimateas grav. Og det aller fleste også helt enige i at etterfølgerne av Jesus hadde noen opplevelser som gjorde at de mente at altså at de ble preget på et eller annet vis, at de mente at Jesus kanskje til og med også levde, selv om han hadde dødd. Og alle disse her fakta, de historiske fakta, må jo forklares på et eller annet vis. Mm. Og så kan en finne mange enkeltvis forklaringsmodeller for hvorfor det ene og det andre kan ha skjedd på den og den måten. Men så frem til du tror på en virkelighet der under kan skje. Og det er jo det springende punktet for mange i dag. Det er sant, ok, her snakker vi om en dødt menneske som blir levende. Det går jo ikke an. Det vet vi jo tross alt i 2016. Men det vet vi ikke tross alt i 2016. Det handler om ganske komplekse spørsmål om virkeligheten. Mm. Og der er da den helt tydelige overbevisningen i hvert fall, at under kan absolutt skje. Og hvis du tror at under kan skje, så er den helt klart beste modellen, forklaringsmodellen på alle disse fakta, historiske fakta, det at Jesus faktisk døde, han ble faktisk lagt i grava til Josef og Arimatea, og han sto faktisk opp igjen og møtte alle disse mennesker som senere var villige til å offre livet sitt for akkurat den påstanden, at Jesus hadde stått opp igjen. Mm. Og det er jo noe absurd over at den samme gjengen skulle dreve å offre livet sitt for et råtnende lik i grava. Som romerne bare kunne peke på og sagt, se der ligger han og råtner. Han har ikke stått opp igjen. Så, du kan si, det faktum at kirka vokste fram, folk trodde på det, og de forkastet, sånn som Paulus da, som satt ved Gamaliels føtter, altså, han var jo en lovende fariser, altså. Han hadde den karrieren foran seg i jødisk kontekst. Og så valgte han det bort for å følge Jesus. For å bli en del av en sekt som var uglesett, og som han til syvende og sist sannsynligvis måtte bøte med liv for også. Det er jo fascinerende, og disse fakta her sliter jo med å forklare oss som historiker. Det faktum at kirka vokste fram til tross for den forfølgelsen som de fikk på bakgrunn av disse sannhetskraver, at Jesus har stått opp igjen. Det er utrolig. For det var budskapet i den første kirken. Mm. Og som du nevner, etter pinsedag så var det en eksplosjon egentlig. Ja, det var jo det. I misjon. Ja. Det var helt rart. Og mange av disse som begynte å tro hadde jo ikke åpning for at døde kunne stå opp i det hele tatt. Mm. Det var ikke en del av den forestillingen de bar med seg i sin kulturelle kontekst. En kunne snakke om kanskje litt sånn en kunne snakke om at noen ble åndelig synliggjort eller et eller annet sånt, men denne legemlige oppstandelsen av Guds sønn, altså, Gud selv, det var helt uhørt. Så det er ikke sånn at før i tida kunne en tro på nærmest hva som helst, altså. Det var mange skeptikere på Jesu tid også, og det har vært mange skeptikere opp igjennom. Så det har vokst frem til tross for den enorme skepsisen som du fant i samtida for deg. Det at en ungdom, norsk ungdom på et universitet i Norge også blir en kristen, det er en sannhets. Det sliter man litt med å forklare det også. For det er også et mirakel. Ja, det er et mirakel. Altså når den hellige ånd skaper tro i oss. Mm. Og til syvende siden så er det jo det som skjer. Altså, vi kan jo arrangere skepsuke opp og i mente. Mm. Og vi tror at det møter et behov mennesker har, sant? Hjelpearbeid i land der en mangler mat, møte behov om mat. Men til syvende og sist, det alle mennesker trenger er jo å møte Jesus personlig. Og de trenger å ta imot han som sin frelser. Og det betyr å slippe Jesus til inn i livet ditt. Helt ned på steingrunnen, altså. Helt ned av livet ditt, der hvor du trenger å slippe han til, sånn at du kan få lov til å være et fritt menneske. Det er et under. Og det skjer jo den dag i dag. Det er Gud som har lagt til rette for alt. Det er han som kom og døde. Han sto opp igjen. Han sendte sin hellige ånd og lovte også å være med oss helt til verdens ende. Hver dag, helt til verdens ende. Han sendte oss ut, og vi snakker i dag også om skoler og studiesteder. Når vi først snakker om verdens ende, så er jo laget med i et internasjonalt arbeid som er uten sammenligning med noen. Ja, det er ganske unikt. Det er det. Det er verdensomspennende. Der er rundt 160 offisielt opptatte medlemsland. Og så er det en del som ikke kan bli offisielt opptatt i land hvor de ikke har lov til å drive med lagsvirksomhet.
Og det fascinerende å høre historien altså, fra rundt omkring I verden. Og så det, det er krevende forhold mange plasser I verden. Europa beskrives som et av de mest krevende forholdene. Når jeg møter generalsekretærer fra sør- og nordamerikanske kontinenter, når jeg møter dem fra Asia, eller Australia, eller Afrika, så det ofte sånn at de beskriver Europa som den krevende, ja, krevende verdensdelen å drive med lagsvirksomhet I. Ja. Men hva slags kontakt har dere med de forskjellige lagsbevegelsene? Det tett kontakt, eller det deling av ressurser, eller mannskap? Hvordan den kontakten, eller samarbeidet med det internasjonale arbeidet? Vi har veldig god kontakt internasjonalt. Norge, så laget Norge var en av stiftelseslandene. Det ikke så mange... Litt å være stolt av, kanskje? Ja, litt å være stolt av, absolutt, altså. Mm. Og det betyr at vi har hatt det her internasjonale DNA med oss hele tiden. Per dags dato har vi faktisk en skole. Altså, vi har en linje på en internasjonal skole I Mandal, Hald, internasjonale senter. Der vi driver utveksling med 5 forskjellige lagsland. Der vi mottar 2 av deres toppstudenter eller stab. Og så sender vi også ut norske til disse samme landene. Da. Mm. Det en sånn kontakt vi har. Vi har også per dags dato den europeiske generalsekretæren I IFES, Tor Erling Fagemoen, som var I denne jobben som jeg har før meg. Og så har vi ekstra tette bånd I en del land. Altså. Det har vært norske pionerer rundt omkring I en del land og startet bevegelser. Per I dag så jobber jeg for eksempel en I bevegelsen som startet opp den kirgisiske lagsbevegelsen. Tenk på det. Ja, det nylig. Så har vi en I Luxemburg også, eller jeg som skal begynne å jobbe I Luxemburg nå. Og så drømmer jeg da om at vi skal få bety noe, kanskje for ett spesifikt land. Jeg har hatt veldig sånn tydelige tanker om Island etter at jeg var på Reykjavik I sommer. Et land der kirka nok ikke opplever akkurat veldig mye medvind, og der lagsbevegelsen også ligger litt med brukken rygg. Så jeg har tenkt mye på det her. Kan vi være med og velsigne Island på et eller annet vis? Og det blir spennende å se fremme nå I den prosessen vi inne I som bevegelse, om det noe vi skal satse på. Ja, for vi har snakket om at den aldersspennet fra 18 til 25, der det et viktig, viktig periode I livet hvor man tar standpunkt for hva man skal tro på, eller hva man mener og hvordan man lever resten av livet. Ja. Og hvis ikke de I Island får det? Nei, da har Island et problem. Da har Island et problem. Det har det. Alle disse mennesker på Island har et kjempeproblem, fordi at de like avhengige av Guds frelse som om de ikke har hørt om det. Altså, så det faktum at det nå kanskje på dags at mange av de går rundt og aldri har hørt de gode nyhetene, gjør de ikke desto mindre avhengige av å få høre de. Så det har vært utrolig flott, altså. Tenk hvis vi kunne sendt ut noen norske pionerer tilbake til vårt broderfolk, som det jo på et vis. Det jo bare en gjeng med utvandrere nordmenn som fikk nok av Norge. Ja, det jo... De jo oss. De jo oss. Det jo oss, og det har vært utrolig flott det der, å kunne få bety noe for deg. Altså. Men igjen, altså, skole- og studiestedet, det en så strategisk plass å være. I Norge så har vi 600 000 mennesker I målgruppa vår. Og vi har fullt fokus på det. Vi skulle så gjerne, altså, hatt enda flere I ryggen, hatt enda mer støtte, sett enda flere ungdommer og studenter frimodig på det å skulle være kristen der de Dette jo en del av det visjonen dere har som handler om etterfulgt. Ja, akkurat det. Både det å dra til Island og være betydende på skolen, men både, hvis det noen voksne som ser på nå, gjerne også ungdom, som ikke har et skolelag eller et studentlag. Hva gjør de da? Altså, de har jo ikke noe å gå til. Kan de få noe hjelp til å starte et nytt et? Eller hva gjør de? Ja, det kan jeg svare på. Jeg har vært med å starte noen lag de siste årene, nemlig. Mm-hmm. Og det som vi gjorde var at, eller det som jeg gjorde I Grimstad og Arendal, sammen med folk fra laget og noen av studentene mine på bibelskolen. Det var å ta kontakt med menigheter rundt omkring og høre, har dere noen ungdommer?
Er det noe dere ser for dere at kunne være med på noe sånt noe? Så var det jo mange som hadde det. Altså, veldig mange menigheter har jo ungdommer i seg. Mm. Og veldig mange av dem hadde bare aldri tenkt på at ja, vi kan jo ha bønnemøte eller ha lagsmøte en gang i uka eller ha grillen kristen eller hva det nå enn måtte være. Og så ble de gira på det ganske kjapt. Og det er jo det som ofte voksne ikke skjønner, det er at ungdommene er fort med på ting, altså. Mm. Sant? Det er de som sitter på bakbeina og later seg og ikke har lyst til å gjøre noe. De er gira på å være med og forvandle verden. Så det vi gjorde da var bare rett og slett å få 2-3 stykk pluss gira på det her. Begynne, ha et møte, ta kontakt med laget sentralt, jo vi også fikk laget et lokallagsstyre, du får en masse penger i oppstartsstøtte også, så kan en kjøpe inn ja, det en måte ønske, non-stop, bibler, et eller annet. Mm. Og så er det i gang. Det skal ikke mye til, altså. Det skal ikke mye til, men det kan være lurt til å ha noen voksne i ryggen. Ja, og hvis man er et ungdomsskolelag, for eksempel. Ja, helt klart. Det kan være lurt å være voksne i ryggen, og for en sånn enhet kan det være godt å ha en hel bevegelse i ryggen. Mm. Og det er det som er styrken med å stå sammen nå. Det er klart, det er jo helt topp om folk bare begynner å dele de gode nyhetene på skolen og studiestedet sitt. Ja. Helt uten å melde seg inn i et lag eller en forening eller noe som helst. Altså, en trenger ikke å administrere noen ting for å kunne gjøre nettopp det. Det kan alle mennesker, det er vi alle kalt til, som har en hellig ånd i oss. Men? Ja, men det er noe med å stå samlet. Mm. Som gir en voldsom styrke. Og kanskje særlig gir det styrke til de som står mest alene. Det er ganske mange jeg har vært i kontakt med som er helt alene. Eller i hvert fall som ikke vet om noen andre på sin skole som tror og ønsker å følge etter Jesus. Så for deg som har da en sånn der, litt alene tilværelse, så er det utrolig viktig det å ha en hel bevegelse med seg. Altså. Jeg har hørt innimellom at de som har den der aleneopplevelsen har noen gang blitt plutselig overrasket over at det finnes faktisk andre kristne på skolen som de aldri hadde trodd fantes. Ja, det er sant det. Av en eller annen grunn så har de oppdaget at det er faktisk flere, men de trenger et sted å samles. Eller oppdage hverandre. Ja. Og det er jo et skolelagsted da. Det skjedde faktisk akkurat i Bergen. Da jeg skulle starte opp på en av de største videregående skolene der, så var det en kar som ville starte opp. Han fikk med seg en lagsansatt, eller to, og de hadde en stand i hallen der de gjorde ulike ting for å få oppmerksomhet fra folk. Og så viste jeg at her er jo flere. Her er jo flere kristne på den skolen her, og han som ville begynne der i utgangspunktet visste jo ikke om noen av dem. Og så ble det en gjeng, og så fikk de komme i gang. Jeg tror det var Amalie Skram videregående eller noe sånt. Så det er vanvittig inspirerende å høre at sånne ting skjer, og det er jo sant det du sier, altså. Det er ofte mange flere enn det en tenker, men av og til så mangler en bare rette redskaper for å få det fram i lyset. Og laget kan være et sant redskap. Eller bare et spørsmål til en venninne om å bli med på noe, bli med på en leir. Vi skal se et innslag nå om et sånt venninnepar, som forteller litt om hva laget har betydd for dem. Jeg ble spurt om å være med på lagsmøte i slutten av 7. klasse, der jeg møtte et kristent fellesskap. Caroline ringte meg da vi begge gikk i slutten av 7. klasse, for å spørre om jeg hadde lyst til å være med på lagsmøte. Og jeg hadde aldri hørt om laget, jeg visste ikke hva det var, men jeg tenkte at dette kunne være noe for meg. Samme sommer ble jeg med på lagsleir, der jeg møtte et engasjement som gjorde at jeg ville fortsette lagsarbeidet. På den leiren så møtte vi folk og et miljø som var veldig inspirerende. Så ja, det var noen ting der som jeg ikke hadde opplevd før. Og jeg fant ut at jeg hadde lyst til å bli en kristen. Så da tok jeg imot Jesus på den leiren. Laget er synlig på skoler og studiesteder med stand og lagsbussen. Når man kommer til lagsbussen så møter man blide mennesker, folk som vil snakke med deg, de er interessert i deg. På Russefestivalen bruker laget og kristenrussen å ha en stand, der man kan komme på gratis vafler, pledd hvis man fryser, man kan få samtale. Og når vi var der nå i år, så var det mange som satt der hele natta for å snakke med noen som ville høre på dem.
kristenrussen er en utrolig bra måte å vise sine medelever på skolen at du er en kristen. Av 150 russ I Alta så var vi to kristenruss, meg og Karoline. Og vi var sammen og til stede og gjorde en forskjell. Akkurat sånn som visjonen til kristenrussen er. Vi valgte å være avholds som kristenruss. Og man må ikke det, men det er noe som jeg anbefaler. For at det er en vanvittig bra måte å være til stede på. Både gjennom leire og det å drive lokallag, så får du veldig god erfaring I å lede. Gjennom laget har jeg fått ledertrening, og jeg har blitt utfordret på å snakke foran folk. Jeg merket det kanskje ikke når vi holdt på, både på laget og på leirene, men jeg har sett veldig klart I ettertid at dette noe som har gitt meg veldig mye. Og før jeg reiste på team, så torte jeg ikke å snakke foran en stappfull sal, men Men det at jeg hadde fått den ledertreningen og det at jeg ble utfordret, det gjorde at jeg nå tør å snakke foran en større forsamling. Gjennom å være med I en organisasjon der du får ledertrening gjennom hele oppveksten, så får du med deg noe når du skal ut I skole og jobb som du ikke ville fått hvis du ikke hadde ville vært med I det. Og det det jeg opplever at jeg har fått gjennom å være med I laget. Jeg kommer til å fortsette I laget når jeg begynner å studere, men da blir det studentlaget. Og da søker jeg til det fordi at det trygghet I det. Det er den plassen jeg har lyst til å være. Ikke det vanlige som folk tilknytter til studentlivet. Men jeg vil ha noe som mer spennende. En plass der jeg føler meg hjemme. Og det blir jo spennende å se om det et lag på det studiestedet som jeg skal studere på. Og hvis det ikke det, så har jeg jo god erfaring med å både starte opp og drive. Det du trenger for å starte opp et lag lyst, engasjement og masse bønn. Vil du være med I laget, eller har du lyst til å starte opp et lokallag? Gå inn på nkss.no for mer informasjon. Ja, Karl Johan, du kunne ikke sagt det bedre selv. Nei, jeg sa det mye bedre enn jeg kunne sagt det. Det var to jenter som hadde møtt. Hun ene hadde møtt Jesus gjennom laget, ja. Og hun andre turte å vise trua si og spørre venninna om å være med på laget. Ja. Der har du på en måte det vi har snakket om, det, at det går på en måte fra skoleelev til skoleelev, student til student, både å vinne og bevare, altså vinne nye for Kristus, gjøre Jesus kjent på skoler og studiesteder, og også skape etterfølgere, som du snakker om. Hjelpe studenter og skoleungdom til å være vittner der de bruker mesteparten av tiden sin. Strategisk arbeid flott å høre på, selv når de forteller selv. De nevnte noe spesielt I den filmen der, som kanskje dere har hørt om, kristenruss. Ja, alle har hørt om russ. Ja, det veldig aktuelt. Ja. Det begynner å bli veldig aktuelt nå. Ja, altså, jeg har sett den første russekledde personen for året, faktisk, når jeg har vært I Oslo nå. Så russetiden jo noe unikt norsk, og noe som folk nærmest kommer fra på ferieturer for å få med seg. Altså. Ja. Men det klart, den jo først og fremst preget av det som veldig mange vil kalle festing. Og mye, klart, mye moro, mye russebussopplegg og russeknuter, mange ting kan sies, men for veldig mange så oppleves jo russetiden som en krevende tid. Kanskje særlig for kristne. Fordi at mange av de verdiene som russen, som merkevare med på 20 fremover, står I kontrast til de verdiene de som kristne og etterfølgere av Jesus ønsker å stå for dem. Så det med at det en tid med veldig mye fyll, for eksempel, det noe som de fleste kristne ikke kan stå innenfor. Og samtidig så det noe med at vi ønsker å stå I skolestudentvirkeligheten som troende for å bety en forskjell. Så det noe med at, ok, her skjer det ting som jeg ikke helt kan stå innenfor, og ok, det her var ikke helt på, måte, på nett med mine verdier, så derfor stikker jeg. Og så gir jeg ikke mer med deg å gjøre, og mer med disse tingene her å gjøre, jeg bare melder meg helt ut. Men det ikke sånn laget tenker. Nei, det ikke sånn vi tenker. Det skal være der det Ja, så sånn tenker jo en del, men sånn tenker vi stikk motsatt av. Så når mange russ, altså hva bedre tid har en til å kunne være kristen russ sammen med deg?
betyr det ikke, ikke at den skal omfavne alle aktiviteter og alt som skjer og så videre, men det sier at den skal være sammen og til stede. Og det også visjonen til kristenrussen, sammen og til stede gjør en forskjell. Og det tror jeg virkelig de gjør. Altså, kristenrussen betyr ufattelig mye en del plasser. Der er omtrent 800 kristenruss. Skulle gjerne sett at det var enda flere også. De møtes i små grupper, i lokalmiljøer sine, der er 17 fylkeslag rundt omkring i landet. Og så møtes de på nasjonale russetreff, der en gjerne da gjør ulike sånne godhetsting med folk. En tilbyr både saft og vafler, som er kjærkomment når det blir sent ut på natta. En tilbyr varme telt. En tilbyr omsorg, forbønn. Og så er det et viktig kristenrussetreff, der en kan få lov til å være litt på hjemmebane, slappe litt av og ha det gøy og være litt sprelsk i Kragerø hvert år. Som er skikkelig gode greier, altså. Det store kristenrusstreffet i Kragerø. Ja, kryssetreffet. Det er kryss det egentlig går i, og kristenrusse er for langt ord igjen det, altså. Så kryssetreff i Kragerø, det er høydere for veldig mange. Og det er en høydere for politiet i Kragerø også. Ja, politiet er bare stor fornøyd med det. Ja. Det er jo bare fryd og gammel når kristenrussene er på ferie i Kragerø, altså. Ja. Det er greit, det. Nei, men det er jo bare et vitnesbyrd i seg selv. Så. Ja, det er det, altså. Mm-hmm. Det så alle som er russ i år, og som er kristne, ta en tur innom kryssen. Kryssens sider har egne sider. Ja, kryssen.no. Kryssen.no, ja. Kort og godt. Ja. Vi har snakket en del, vi har snakket ganske mye om ungdom, men har vært innom dette med å være støttespillere. Jeg vet også at det er noe som heter lagsvenn. Hva er en lagsvenn? Jeg er for eksempel lagsvenn. Medlem i laget som lagsvenn. Så det er et medlemskap jeg har der, men det gir praktisk talt ingen penger til laget, så det er ikke så viktig å bli det. Det viktigste lagsvennene gjør, det er at de har gjort og fortsatt gjør og kommer til å gjøre langt inn i fremtiden, håper jeg, de ber for arbeidet. Altså bønnen bærer lagsarbeidet, altså. Det var akkurat det de jentene sa. Altså. Ja, det er akkurat det de jentene sa. Det er ganske lure, altså. Og det har vært en bønnebevegelse fra starten av, og det kommer til å fortsette å være en bønnebevegelse, ellers har jeg ikke tro på at vi kommer til å eksistere. Så en lagsvenn har på bønnelista si, enten det er regelmessig eller har det notert bak øret, at jeg skal be for de ungdommene, de studentene på den skolen og det studiestedet. Jeg skal huske på dem. Jeg skal legge dem frem for Gud hver kveld, hver morgen. Og så gjør jeg det som ofte skjer naturlig når vi ber. Det at vi begynner å tenke på, bli fokusert på og opptatt av disse mennesker som vi ber for. Og så bidrar den på ulike måter der. Noen blir voksenkontakter for et lokallag. Andre blir bare ekstra nøye med å følge med i aviser når det står noe om skoler og studiested. Noen blir givere, fastgivere, eller en gir mer sporadisk. Og alle disse tingene her er vi som beveger seg helt avhengig av. Og ungdommene, disse heltene på skolene og studiesteder, det er helt avhengig av voksne mennesker som er villige til å investere i dem. Og dessverre så er det sånn at veldig mange voksne da opptrer som om de er seg selv nok. Har dere for få lagsvenner? Ja, altså, har ungdommene for få lagsvenner? Ja, men vi har for få støttespillere. Det er litt leit å se, og jeg tror mange i generasjonen også etterlyser. Det er voksne mennesker som vil engasjere seg, involvere seg. Jeg tror mange tenker at ja, men jeg kan jo ikke gjøre det der, altså, det blir for rart. Altså, ungdommene vil ikke ha noe med en gammel kar å gjøre. Eller. Men det tror jeg de vil. Altså. Og så er vi finansielt sett. Altså. Hadde vi fått dobla gavene til laget, så er jeg sikker på at vi kunne doble kapasiteten til andre folk vi hjelper også. Så det betyr, gir folk mer, så kan lagsbevegelsen få lov til å vokse mer. Det henger helt sammen. Og betyr noe for Island? Det kan bety noe for Island. Så hvis noen som ser på også kjenner seg kallet til å flytte til Island og pionere lagsarbeid der, ta kontakt. Før vi avslutter helt, jeg må bare nevne boka vår som er til salgs. Og det har handlet litt om påsken i dag. For vi er jo midt i påsken. Og denne boka, De som så han, handler om ulike personer som møtte påskebudskapet. Og er fortalt i en fortellerstil som gjør boka veldig lett å lese og få
påskebudskapet inn gjennom små stykker. 40 av dem er det. Og den boken kan leses hele året. Selges til en tilbudspris, 248 kroner. Vil du ha den, så ringer du til Thomas på 47 26 83 38, eller så kan du gå inn på jesusnett.com. Minner også om Jesusnett sine påskesider. Der finner du masse stoff som du kan bruke for å dykke ned i påskebudskapet. Det er, du kan finne det under påske på jesusnett.com, eller så er det påske med to a-er og punktum jesusnett.com. Men vi må nesten vise NKSS-siden nå, fordi enten du vil være støttespiller, be for et lag, om du er ungdom og vil starte et lag, eller finne et lag, eller om du er kristenruss, så kan du gå inn på denne siden her, nkss.no. Og så er det ulike ansatte rundt omkring i landet også, er det ikke det? Ja, det er det. Og på nettsiden finner du utrolig mye bra informasjon, altså. Den er spekka av mye god informasjon. Du finner faktisk også en informasjonsside for hver bok i Bibelen, fordi vi er en bibelbevegelse også. Mm. Så hvis en har lyst til å lære litt om det, kan en gjøre det der. Men vi har regionkontor, så vi er til plass. Ja, eller vi har kontor i hvert fall mange steder rundt omkring. Og hvis en bor langt under et kontor, så er vi vant til å reise. Vi tar gjerne turen om det. Ja, snakk særlig med kontoret i Nord-Norge, så tror jeg de kan være vittne på at de er vant til å reise ganske mye og ganske langt. Men vi ønsker virkelig å tjene ungdommene og studentene som er vittne på sine skole- og studiested. Og hvis du kjenner noen sånne, så ta kontakt, altså. Spør, hva kan vi gjøre? Også menigheter er også oppfordret til å støtte opp om ungdommene sine til å være vittner på studiestedene. Ja. Det synes jeg er en utfordring vi også kan gi til menigheter som helhet. Og så synes jeg det var spennende å høre om skepsisuka. Og hvis det er noen som tente litt på denne ideen også, så kan man ta kontakt med laget og samarbeide med laget om å lage en sånn uke, enten på høyskolen hvis det er en slik en i nærheten, eller på en videregående skole. Så skjønte jeg det var ulike størrelser på den pakka. Ja, vi jobber med å konseptualisere det her nå. Så innen ikke så veldig lenge, vi tror egentlig nærmere sommeren, så vil vi kunne tilby litt mer sånne ferdige pakker. Ja. Så det er bare til å følge med på nkss.no, så finner du ut av det. Takk skal du ha. Jeg må si tusen takk for at du kom. Flott å ha deg på besøk, og må Gud velsigne deg i tjenesten som den nye generalsekretæren i laget, og må du være der i mange år. Tusen takk, det var virkelig ære for å komme.